sammen, hjertelig velkommen ombord. Det opplyses samtidig her om at vi ikke skal ha flere timer med sammenhengende jamring. Nei, dette er en feel good dag, altså du skal føle deg bra i dag. Vi skal bli reflekterte og forstå sammenhenger og bli mer løsningsorienterte. Det er målet. Dette er ingen sutreklubb. Vi skal lære å tenke opp når vi er nede. Og helt til slutt et par tips til deg som er bruker. Husk at helsetilbudene og behandlerne er overbelastet fordi alle er havnet i tidsklemmen og under forventningspress om å gjøre mest mulig på kortest mulig tid. Og det skal koste halvparten av det de gjorde året før. Effektivisering kalles dette. Så derfor, kjære bruker av helsetilbudene, skulle du kjenne en anelse uro eller tendens til nedstemthet, vær rask med å bestille time og spill litt ekstra syk. Da er sjansen større for at du får hjelp når du trenger det. Dette på grunn av de lange ventelistene. Og når du da skal bestille deg time, husk på å bestille time før klokken 12. For etter klokken 12 har behandleren behandlet omlag 73 pasienter og er allerede mentalt reist hjem, og faren for at behandleren sovner er stor. Dette opplyses for å sikre deg den beste behandlingen. Men fortvil ikke mens du venter, for det finnes andre muligheter. LPP og sanitetsforeninger blant annet har flere telefoner med kyndige folk du kan ringe til. Kapteinen opplyser om at Krutt er opptatt av å ta pårørende på alvor og ønsker å synliggjøre gevinsten av større samarbeid med behandlere og brukere og pårørende. Og Krutt leter etter løsninger. De leter ikke etter problemer. De er evige optimister. Kapteinen ønsker på vegne av nettverksgruppa Krutt i Ballangen hjertelig velkommen til foredrag og fruktbar refleksjon med en av Skandinavias beste foredragsholdere. Thank you for listening. Vi takker for oppmerksomheten og overlater ordet til